Jeg Tonje, og jeg manuellterapeut på Klinikk Libra. I dag vil jeg vise ulike sittestillinger for deg som har korsryggsmerter relatert til bilkjøring. Ok, så den ene tingen du kan gjøre for å få litt smertelindring når du sitter, det å rulle sammen et håndkle og sette deg opp på håndkle, så du har håndkle rett under sitteknutene. Da vil du naturlig få en mer svei i ryggen, og få mer muskelaktivitet der når du kjører. Den andre tingen du kan gjøre for å få smertelette når du kjører, det er å investere i en såkalt foam roller. Den legger du på bilstolen, og har den bak, og setter deg tett inntil. På den måten vil du også få en naturlig svei i ryggen, og mer muskelaktivitet som gjør at du avlaster ryggen når du kjører.